Litt kortere intro enn det TV-serien har. Men Game of Thrones, The Intrigue, Westeros Intrigue. Game of Thrones er jo som kjent fullt av intriger, fullt av drap og fullt av uvennskapheter, fullt av brutte løfter og ja, intriger. Så, når Fantasy Flight kommer med et spill som heter Westeros Intrigue av Game of Thrones-serien fra HBO, da åpner jeg litt øynene og ser jeg, oi, dette var bra. Kids sier, ok, litt skeptisk nå. Spillet består av noen kort, og noen kort har da bilder av selve tronen med noen sverd under seg. Så dette er da poengkort. Minuspoeng. Minuspoeng, det er bra. For å få plusspoeng, disse brikkene her, det er ikke fullt så bra. Men ok, spillet spilles veldig, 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 veldig enkelt. Hver spiller får x antall av disse kortene her. På disse kortene så finner de bilder av, ja, you guessed it. Folk fra serien. Du har Bran Stark, Jaime Lannister, hva er han med? Davos Seaworth, ok, greit nok. De må vel ha med de som er i serien, regner han med. Sansa Stark, og så videre. Så det er helt tilfeldig hva du får på hånd. Og, hva skal du gjøre på turen din? Jo, jeg spiller ned Davos Seaworth. Så det er din tur. Du ser på hånda di med alle dine yndlingsfolk og ser Jon Snow. Hva har Jon Snow og Davos til sammen med? Ingenting, men jeg legger det ved siden av. Oi, min tur. Ok. Robert Baratheon. Ja, han er jo sikkert venn med Davos, tror jeg. Så vi spiller den der. Det er alt. Spillet går videre. Du kan spille ved siden av her. Den veien der, så det er 7 i bredden. Heller. Du kan spille oppå, så lenge et av de kortene under er av samme farge. Så nå kan jeg spille for eksempel Sansa Stark oppå her, for det er hvitt. Her kan jeg spille gult, for det er gult. Og så kan jeg spille hvitt oppå her, for det er en av de hvit. Det er ingenting å si hva bildet er, det er ingenting å si hvem det er, hvilken familie det er. Så lenge fargen er riktig. Så nå har jeg to kort jeg kan spille, hvis jeg kan gjøre sånn og sånn. Første mann som blir ferdig, vel? Den får da et sånn minuspoengkort, som er bra. De andre får plusspoeng utifra hvor mange kort de har inn på hånda. Og da spiller det så mange runder som det antall spillere. Det er litt trist. Så, hvordan har det skjedd? Vel, noen har sett spillet til Kristian. Det heter egentlig Penguin Party. Da skal du ha forskjellige pingviner i forskjellige farger. Og du skal lage en pyramide av dem, i form av like farger, sånn som dette her. En rød og en hvit pingvin kan godt ha en rød pingvin oppå seg, men ikke en svart eller gul. Greit, det gir mening. Dette her, ingen mening. Det har bilder av folk på serien, og det handler ikke om Game of Thrones. Jeg har tidligere gjort noe av Knizia for tema og mangel på tema i hans sine spill, men denne gangen er det ikke hans feil. Jeg kan ikke si det, for det handler om å spille med et tema hvor pingviner skal opp i pyramide. Men så har de bare funnet ut at, ja, dette her ser ut som et flott Game of Thrones-spill. Pingviner i pyramide. Game of Thrones. Pingviner, nei, jeg klarer det ikke. Men ok. Du har masse flotte kort, masse fine bilder, selv om de bytter 20 spillere, av folk fra serien. Så det er jo fint, veldig bra det. Og du kan spøke litt med oss, hvorfor du plasserer de ved siden her oppe, og lage, finne på historier, eller du må gjøre noe, for det spillet i seg selv er så sinnssykt primitivt at, ja, du kan ha det moro hvis du legger til litt voksne drinker her og der, for når du ikke klarer å gjøre noe, eller hvis du gjør det, så må du ta, ja, du skjønner hva jeg går. Selve spillet, nei. Men, du kan ha det moro med deg likevel, så lenge du vet hva det går til.